Hvem er du? Nei, du, det er jo vanskelig å si. Hva er det du tenker på, Vinny? En periode så tenkte jeg at det skal nok gå over. Det skal nok gå over. Det skal ikke være sånn. Noen ord, ja. Noen ord. Livet er blitt helt annerledes. Hva skal vi finne på nå? Jeg vet ikke hva du vil ha, Jan. Har du ikke noen tanker om dette å ta deg en tur en annen stand da, Jan? For det faen så er det ikke med å være grenser.